Ja, vi kommer til speiling øverst på side 11. Og de har da laget et eksempel der. Jeg skal tegne inn den trekanten ABC først. Minus 3,1. Minus 1,1. Og minus 1,4. Her har vi det. Og i GeoGebra så kan vi utføre speiling ganske enkelt. Hvis du ser her oppe så står det speil objekt om linje. Det er den streken med de to prikkene rundt. Det betyr at jeg kan trykke rett på trekanten. Også på y-aksen. Og da får jeg opp en trekant som er speilbildet den første. Så ser du at navnet på hjørnene her blir tilsvarende de som er i den første trekanten. A-merket er speilbildet av A. B-merket er speilbildet av B. Og C-merket er speilbildet av C. Det var da eksempelet der. Så står det i margen. To figurer som er helt like, sier vi er kongruente. Hvis figurene er helt like, samme form, samme størrelse, så er de kongruente.